Hei dere, nå vi på skolen. Og ja, det vi. Så this is my outfit for today, og Katja sitt. Ja. Så nå skal jeg be å faktisk straks dra. Og her jeg. Great. Nå skal vi ta trikken til, for vi skal ha møte med Kreftforeningen. Oi, det var bra lys nå. Hvordan skulle jeg supposed to know? Ok. That something wasn't right. Oi, det var veldig... Ok, nå skal jeg på et møte. Og vi vet ikke om vi kan si så mye om det nå, vi vil være litt sånn sikre først. Åja, men du vil sende om Kreftforeningen. Ja, ja, men det kan jeg. Ja, okay. Ja, vi skal møte med dem om et eller annet som vi kanskje får til med Upgoes TV. Ja. Så ja, vi har egentlig skolen nå, men det går bra, vi fikk litt sånn pause. Røy. Og jeg er veldig sånn knæsj neglelakk i dag. I've got white! You got white! Jeg elsker denne neglelakken, jeg har hatt den veldig fint lenge. Thank you! Den passer i vintertime, faktisk. Jeg tror jeg sa det i en video for et år siden eller noe. Nice, sir! Okay. Men ja, vi sa, oh, you look good in this can, Bea! Ah, thank you! You know, iPhone 6. Ja. Oh! Hva skjedde nå? Ok, ting var at vi løp til trikken, men egentlig så kom det en feil vei, så... Men hvor kommer den nå, egentlig? Men ja. Jeg danset inn i Tina! Bare pounced i meg, så kom jeg rett inn i meg. Og så vi drev og sang sånn der... Steal my girl, bare versjonen trikk. Ja. Everybody wants lyrics, to steal my charm. Lyrics, nei, musikere kommer igjen soon. Everybody wants to take my charm away, and then now it comes. It's film. Hallelujah! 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 Ok, dere, først så går vi til fiskedepartementet siden, for Bea leste feil, og så tror jeg at jeg har lest feil på etasjenummeret, så vi gikk inn et sted hvor det var sånn opppussing eller noe, så nå er vi inne i noe som heter sjøfartsbygningen. Eller sånn, ja. Greit, dette går jo bra. Nei, det står 6. etasje Kreftforening, og det er en annen oppgang. Men 6. etasje var riktig. Jeg vet, jeg vet. Oi, det var litt creepy. Det blir kontroll innom kort tid. Hva mener du? Jeg vet ikke. Oi, det var kult. Det kom noe med Bea bare. Hvor er vi? Åja, nei. Åja. Hva skjer med de sjøfartsgreiene? Oi. Oi, vi burde kanskje ha sjekket inn i den besøksgreia. Burde vi ikke? Har du et nummer? Hva skjer nå, Bea? Ja, nå vet ikke vi hvor vi er, det er ingen som er her, så vi må komme igjen. Eller vi vet hvor vi er, men det er ingen som er her, og vi klarer ikke, det går ikke an å ringe på sånn, så jeg tror vi må gå ned og sjekke inn på nytt. Men det var jo veldig fint syn her så da. Ja. Det stresser meg, jeg får noia av at du holder mobilen din sånn, at den kan bare falle når som helst da. Da fikk jeg litt noia. Ja. Ok, vi har 1 minutt på oss her nå, så bra at vi hadde litt god tid. Ok, så greia er at vi sjekket ikke inn, vi bare liksom spurte hvor det var. Så, og de skal egentlig få beskjed at vi er her, så derfor drar vi ned igjen. Bare for å sjekke inn. Ja. Det kan være at jeg er på møte eller noe fra før. Ja, det kan godt være. Nei, vi så i hvert fall ingen der nå. Så, oi, der er noen. Ok, da stopper vi. Ok, dere, det viste seg at grunnen til at vi gikk ferdig først var fordi vi gikk til distriktskontoret eller noe, ikke til resepsjonen den til Kreftforeningen. De hadde sin egen resepsjon, så det visste ikke vi. Ja. Men møtet gikk bra. Ja. Så nå går vi mot Karl Johan. Ja, så jeg gleder meg til å fortelle dere hva vi holder på med. Dere bør stay tuned på Upgoes TV. Det har noe med vinterlyd å gjøre. Ja. Så nå skal vi bare kjøpe oss litt mat før vi drar til skolen igjen. Ja. Bye! Jeg er glad i blod. Det er kult, da. Nå står det no, previous school. Må jeg liksom ha, er det bare high school liksom? Bare litt screens? Ja. Nå! Mission not completed! Skredde du denne? Jeg vet at underleppet vi begynte å skjelle på. Dere, gjett hva jeg nettopp har gjort. Jeg har søkt
på New York Film Academy Los Angeles. The irony. Er det den du snakket om i sted? Ja. Nei, det var skjult. Du bare... Ja, ok, kan jeg bare ta de første bildene før du kommer over? Kan jeg se de første bildene? That's how you know you f***ed up. Oi, det ble blått jo. Det nå. Fortsett med bildene. Eller lyset, mener jeg. Bare for å ha det. Ja, det var det. Vi startet liksom akkurat av dere. Bea hadde liksom ikke sittet sånn på et random skoleprosjekt, liksom, om portrett, liksom. Ok, now I'm gonna rap for you guys. Gi meg tema. Hjertesorg. Ok. Åh, hjertet mitt, jeg har en stor sorg, det er ikke noe morsomt, fordi det er ikke en fe. Jeg har så veldig lyst til å bli glad igjen, men det er ikke så lett, fordi jeg er jo her på skolen igjen. Det var dårlig. Bare velge meg og be. Det var sånn tilfelle, det ble million dollar worth of video. Og så inn. Hæsjen, følelser. Du! Ok, let me see. Okay, so this is Katya and I prefer my porn name. Yeah. 9 o'clock. AM. Okay, so my name is Katya and I love the way. Yeah. Okay, so Katya har en beskjed til dere. Hva er min beskjed? Jeg vet ikke, gi dem et råd. Okay, mitt råd til deg. Er... Hvorfor ser jeg som jeg har så veldig på da? Be happy! Don't worry, be happy. Tina. Åh, fy gud! Nå var det... Ok. Nei, altså U, I, O, U. Nei, det er jo sånn B. Ok, kom igjen. Nei, B. E, B, E, I. Nei, jeg vet ikke, hva var det med B I? B, I, B, B, B. B, B, B. Nå tar vi Hi-O-A. Ha, ha, Hi-O-A! Jeg vet hvor det er engang. Akka sniger, bro. Det hele dagen, så jeg bare har hvordan jeg satt nå. Nei, jeg fikk vite nå. Fordi du sa sånn at jeg må rekke noe etterpå, og jeg bare, hæ? Så trodde du med etter sånn. Jeg trodde du husker. Det er ikke sant at det er så kult her? Nei. Dere, hva Tina har sagt? Det her er Tina. Hun bare står her, hun bare... Bea! Her er ikke Blek! Åh, her var jeg Blek! Her var jeg ikke Blek! Her var jeg Blek! Åh, her var jeg Blek! Jeg gråter! Utrena! Versus! Åja. Mål! Det var blanding av Macarena og... Og så var det... Sorry. Og så var det sånn der... Ni, ni, ni! Ni, ni! Fortsetter fiskedans-generasjonen. That party, though. Det var veldig rar. Nå må jeg bare filme alt, for nå skjer det så mye morsomt. Ok, er du klar? Vi må fortsette. Hei dere, da avslutter jeg denne vloggen med en lefse og te, som står i bakgrunnen der. Dette var en veldig bra dag. Det har vært en veldig produktiv dag. Jeg har veldig vondt i hodet nå, jeg er sliten. Det har vært en lang uke, selv om det bare er torsdag. Neste uke så har jeg 2-3 prøver, og det er mye jeg skal forberede meg til nå, og jeg må bruke mye av helgen på det. Jeg er så klar for å bare gi siste nå innspurt, siste halvåret nå av videregående, for jeg er så klar for å dra vekk litt nå fra Norge i sommer. Det er noe veldig spennende jeg skal fortelle dere om, som jeg fikk vite i dag, angående det. Og for å begynne på nye studier til høsten, og bare bli ferdig med videregående nå, fordi ikke fordi videregående er noe ille på noen som helst måte, men fordi at jeg er veldig klar for en forandring nå. Jeg er veldig klar for å nå har jeg veldig godt i gang med YouTube-kanalen og i mediebransjen, og skole tar så mye energi ved siden av det,
hadde jeg ikke hatt noe annet ved siden av skole, så ok, greit. Det hadde nok ikke vært så stress. Jeg føler jo at jeg har en fulltidsjobb ved siden av, og nå har jeg faktisk en ordentlig deltidsjobb i tillegg til YouTube og blogg og musikken og alt det her, og det begynner å bli veldig, veldig mye. Heldigvis så skal det være en filmdag i morgen, altså vi har et filmprosjekt, så i stedet for å sitte inne i klasserommet hele dagen, så skal vi jobbe med filmen. Jeg er litt syk. Jeg har hatt et eller annet med hjertelig lungen eller et eller annet de siste dagene, og nå i dag så har jeg kjent veldig mye blodsmak eller et eller annet i munnen. Det er et eller annet som betennelse. Litt skummelt. Men det går bra. Så nå skal jeg bare se litt Gossip Girl og spise. Dette så sikkert ikke smart ut, men greit. Så jeg håper dere har hatt en bra dag. Jeg håper dere liker disse små iPhone-vloggene. Disse poster jeg på vloggkanalen, fordi jeg føler det mer gunstig, av en eller annen grunn. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!